En sjel og en skjorte av Norvald Tveit. Boka handler om hans kjære som dro til Amerika og levde et ekte hobo-liv som reiste på kryss og tvers over hele kontinentet. Senere deltok han blant annet på amerikansk side i første verdenskrigen og var med i flere store slag i Europa. For å lese mer om boken, klikk linken under.